Hei, jeg heter Michael. Jeg er leder for gitaravdelingen hos Forsound Stavanger. Vi er på Forsound i Stavanger. Vi har lagt merke til at det er flere som har blitt interessert i å ha hjemmestudio eller hjemmerekording. Og så har vi også lagt merke til at det er flere handler disse produktene hos oss. Så jeg tenkte i dag at jeg kunne vise litt, break it down, hvordan du kan starte selv, siden at dette er relativt nytt for folk flest. Så ta et problem med meg. Her har du studioutgaven av Focusrite Scarlett Solo. Den kommer med forskjellige tilleggsutstyr, slik at du kan komme i gang med hjemmerekording. Før du plugger i noe som helst, først gå til hjemmesiden til det lydkortet du har kjøpt. Så laster du ned driveren til den modellen du har. Når du har gjort det, så kan du plugge USB-kabelen fra lydkortet til PC-en. Husk å skru alt på null på lydkortet ditt. Hvis du bruker en mikrofon, så plugger du inn en XLR-kabel. Dette kommer med i Focusrite-pakken. Husk å sjekke om den mikrofonen du bruker trenger Phantom Power. Har du elgitar eller bassgitar, så kan du bruke en helt vanlig gitarkabel. Når du har koblet til det, så må du huske å velge lydkortet både på PC-en din og i audioredigeringssoftwaret ditt, som lydkilde. Nå må vi koble opp, og da er vi klar for å rekorde litt. Jeg tenkte jeg skulle vise veldig kjapt og gale hvordan dere kan komme i gang med recording. Da var vi inne i et audioredigeringsprogram. Nå har vi koblet opp Focusrite-en skikkelig, og vi har lastet ned alle de nødvendige driverne. Jeg har koblet til Scarlett-mikken, og så har jeg Scarlett-headsetet på. Og nå er jeg klar for å potensielt lager noe kreativt. Dette programmet her heter Reaper. Det er programmet jeg er mest kjent med. Du har jo andre programmer, for eksempel Cubase, Logic og Pro Tools. De har forskjellige vanskelighetsgrader, alt etter hvor tekniske ting de klarer å håndtere. Men akkurat nå skal jeg bare vise i Reaper veldig, veldig enkelt og straightforward hvordan du kan begynne. Og da ser du her at det ser veldig åpent ut og tomt. For å begynne å rekorde veldig enkelt, så kan du dobbeltklikke på den mørkegrå panelet her. Da får du et nytt track. Du kan også trykke Ctrl-T. Det velger du selv. Og da ser du at vi har litt forskjellige ting her. Det første du burde vite er at hvis du har for eksempel mikrofon, i tillegg til gjerne 1T-mikrofon eller gitar, så sørg for at du har rette inputser. Jeg er på input 1. Hvis du skal spille en gitar og du har satt den i input 2, så husk å skifte 2. Så er det masse andre dubbeditter her. Vi trenger ikke gå inn på det nå. Det kan vi gjerne snakke om igjen i en senere video. Så har vi det som vi kaller arm button. Når du trykker den, så er Reaper klar til å rekorde, men den rekorder ikke enda. Da må du trykke på den. Eller du kan trykke Ctrl-R, så lenge du har fått på den. Da kan jeg gjøre en liten demonstrasjon her. Nå skal jeg snakke, og du kan se nivåen min her. Nivåen min ser ganske grei ut. Hvis jeg skulle sunge, så hadde jeg gjerne sunget litt lenger ifra. Bare for å sørge at jeg ikke klipper, og du får en rød prikk over soundbarset her. Nå skal jeg snakke. Du kan se nivåen min her. Nivåen min ser ganske grei ut. Hvis jeg skulle sunge, så hadde jeg gjerne sunget litt lenger ifra. Bare for å sørge at jeg ikke klipper, og du får en rød prikk over soundbarset her. Sånn, da kunne du få se litt at du kan rekorde veldig lett her da. Jeg har lagt opp et lite prosjekt som jeg skal vise dere, som viser hvor kraftig i sammenheng med et audioredigeringsprogram og et lydkort. Så skal vi gå inn og se om vi kan gjerne legge noe til, noe ekstra til. For å se om vi gjør det litt kult, så kan dere få se hvordan en prosess, en veldig basic prosess, hvordan det er å rekorde en sang.
Da har jeg skiftet prosjekt, og du kan se at det er litt farger som skjer. Jeg skal forklare veldig enkelt og hva som skjer her, og hvorfor ting ser ut sånn som det ser ut. Her oppe har jeg digitale trommer. Da har jeg en master som på en måte sender ut de forskjellige trommedelene. For det meste på dette klippet så bruker jeg bare kick og skarp. Og du kan også se her, skal vi se, at jeg har bare lagt en enkel loop her, og så har jeg bare kopiert den bort gjennom. Og da kan du veldig fort på en måte lage et kart over hvordan du vil ha sangen din. Nå har jeg ingen fillserie, bare sett ut samme ut mens du looper og sånn. Så går vi ned på neste her, det er bass. Du kan se at det er mye klipping og sånt her. Vanligvis det som jeg pleier gjøre at jeg finner et bassmotiv eller noe sånt, og så lager jeg sånn at det sitter fint, og så til slutt når jeg vet at det sånn skal det være, så spiller jeg det inn på nytt i en setting. Så det er litt av grunnen til at ting ser sånn ut nå. Og så går vi over til den rosa delen her. Du kan se at det er noen par blocks gjennom ned her. Det er fordi at jeg har masse klapper her. Masse claps. Her har jeg en basstrommeffekt. Som da har litt forskjellige komponenter. Lave frekvenser og mye klang. Litt for sånn ambient effekt. Her har jeg hovedvokalen. Den eksisterer ikke enda. Du ser at jeg har holdt på litt her. Skal vi se om vi klarer å få sunget inn litt. Her har vi introen, som er firemannskor. Begynner litt sånn ambient og baserer på den ideen og utvikler den. Her har vi hovedhymn. Da har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg har 6 stemmer oppå en annen. For å få en veldig sånn skikkelig god effekt da. Ikke for oss å gå i veldig avanserte detaljer. Det er veldig enkelt å forstå at det her har jeg panna de forskjellige stemmene i forskjellige prosenter venstre og høyre. Sånn at du ikke får alt i midten. At det er spredt utover. Liksom at det skal være et ekte kor, så å si. Til slutt så kan du se at det her står det intro, hymn, rev. Og det står for reverb da, altså romklang. Nå prøver jeg ikke å gå for avansert heller, men de får da de blir sendt da et signal til klangen her. Så de har en veldig sånn ambient effekt da. Veldig mye romklang. Det har ikke disse relativt tørre. Så det er sånn veldig basic jeg har gjort. Så da kan dere få til å høre litt hvordan det er så langt. Så da fikk du høre litt hvordan jeg har tenkt den ideen. Så da hører du hvordan disse elementene hører sammen. Da tenkte jeg at jeg skal prøve å se om jeg klarer å synge hovedvokalen din live.
se om vi får noe ut av det, se, få en comprehension av dette tracket her, så skal vi se. Så da har jeg lagt en liten guide der, sånn cirka hvordan jeg vil ha det. Dere hører nok ikke musikken akkurat nå. Nei, vi hopper bare i det. Alright, here goes nothing. Take me out of myself. Make me step out of the safe place. Make me wanna improvise. I don't know what's gonna happen. But whatever happens, you know it's gonna be good, yeah. Jørgen Bobo. Rett teknikk. Rett teknikk, skal vi se. Så ser jeg at jeg klipper meg selv, så jeg vil bare justere meg bitt litt ned. Veldig viktig å se at du ikke... Hvis du har et helt vokaltrack og du klipper, så må du basically gjøre det på ny igjen. Da prøver vi på ny. Take me out of myself. Nå ser jeg. Den begynnelsen likte jeg ikke. Take me out of myself. Make me step out of the safe place. Make me wanna improvise. I don't know what's gonna happen. But whatever happens, you know it's gonna be good, yeah. Skal vi se. Så skal jeg høre på denne først før dere får høre den. Ok, greit nok. Da skal dere få høre det som jeg sang inn her nå. Så må vi se. Take me out of myself. Make me step out of the safe place. Jump off a cliff. Make me wanna improvise. I don't know what's gonna happen. But whatever happens, you know it's gonna be good, yeah. Jeg føler at i slutten der så trenger vi litt sånn call and response. Så vi tar så legger det til. Gonna be good, yeah. Ok, så da går vi bort her. Da kjører vi på, så vi ser om vi kan lage noe call and response her. Gonna be good, yeah. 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 Gonna be good. Gonna be good. Gonna be good, yeah. Okay. Glemte litt hvordan jeg avslutter. Gonna be good. Yeah. Gonna be good. Yeah. Nei, jeg tar en skikkelig retardo der. Gonna be good. Yeah. Det ligner noe. 1 million takes later. Nå får jeg bare masse kor i øyre, så... Håper at det er sånn noenlunde intonation der. Det er det sikkert ikke, men ta ikke og bry oss om det akkurat nå. Nå skal dere få høre det som jeg gjorde nå. For dere hørte vel ikke musikken mens jeg holdt på. Så da trykker jeg på den. But whatever happens, you know it's gonna be good, yeah. Gonna be good, yeah. Gonna be good, yeah. Gonna be good, yeah.
gonna be good, yeah. Så der har du basically hvordan du kan begynne å eksperimentere og begynne å lage egne ting. Hva enn det måtte være, eksperimentale ting, eller om du vil lage en demo, eller hvis du vil faktisk produsere en skikkelig sang fra start to finish, lage en master på slutten, så har du mulighet til det. Så det er mye kraft bak dette. Så dette var jo da Focusrite Scarlett-pakken. Sjekk ut 4Sound sine nettsider. Vi har jo ikke bare Focusrite sine, vi har jo mye forskjellige studio-startpakker. Så bare finne den som er rett for deg. Så jeg håper at du likte denne lille demonstrasjonen, så håper å se deg snart. Ta vare. But whatever happens, you know it's gonna be good, yeah. Gonna be good, yeah. Gonna be good, yeah. Gonna be good, yeah. Gonna be good.